Her er vi på årets grønne kokk 2014. Fantastisk spennende konkurranse. 6 lag som har vært med. 2 deltaker på hvert lag. Det de har laget i dag er først 2 enkeltretter, som de selvfølgelig har bestemt selv. Servert til dommerne. De har fått god tid til å lage fantastisk pene tallerkenanretninger, fargemessig. Fått lov å kreere nye smaker, og så videre. Og så nytter vi år med årets grønne kokk, så har de faktisk laget en buffet. Da har de valgt 4 retter, som de da lager som en buffet til 50 personer, serverer på den måten. Og det er en annerledes måte å tilnærme seg en kokkekonkurranse på, hvor du faktisk lager mat til mange personer, må forholde deg til realistiske måter å gjøre dette på, både arbeidsmessig, råvaremessig, økonomisk og så videre. Fantastisk spennende. Denne konkurransen har vært arrangert i år, som tidligere, av Opplysningskontoret for frukt og grønt. Barma Storkjøkken, Seegers er med på dette. Messa er med og bidrar, og selvfølgelig Norges Kokkemesters Landsforening med Oslo Kokkenes Mesterlaug er med å gjennomføre dette. Så han har hatt elever fra Etterstad videregående skole som har fått delta både på kjøkkenet og være med å arrangere dette. Det er mye å gjøre. Ja, det er nok å gjøre. Han skal jo være ferdig til riktig tid, så det er bare å stå på for å få alt her. Ja, vi ligger litt grann til skjema, men det skal vi jobbe hardt nå for å ta inn igjen. Hva er det som putrer i grytene? Vi har på å redusere appelsinen her. Og så har vi da rødbetet, så vi holder på å sylte i appelsin med litt langpepper og løybærbær. Lykke til! Jo, tusen takk! Nivået på konkurransen er kjempehøyt. De fargene og de anretningene som jeg spesielt så på tallerkenanretningene er utrolig flotte. Og vi vet at en del av deltakerne som har vært med her, han har vært både norskmester og nordiskmester tidligere i konkurranser. Så her er det folk som kan, som har deltatt. Så nivået er akkurat der det skal være, høyt. Førsteplassen går til lag nummer 6, Arne Kjærs. Det har vært en fantastisk konkurranse med godt og høyt nivå. Vi har fått masse fine nye innspill og sett nye løsninger på hvordan man faktisk kan lage gode grønnsaksretter. Det ligger en del bilder på mobilen her nå som kommer til å bli tatt med hjem. Og så er det som kokker flest, vi lærer av hverandre og så gjør vi det litt på vår egen måte.